Forskrift om bygging og tilsyn av mindre lasteskip, det er den forskriften vi primært forholder oss til, og den stiller krav til hvordan de her fartøyene både bygges og utstyres. Og det inkluderer krav til stabilitet og krav til stabilitetsdokumentasjon ombord på fartøyene. Og det er en rekke av de bestemmelsene som er svært relevant for skip som driver med løfteoperasjoner, og vi skal se på noen av dem. Paragraf 27, den stiller krav til at man skal ha stabilitetsopplysning ombord. Blant annet så skal man ha en stabilitetsplakat med informasjon om skipets begrensninger. Den skal være slått opp i styrhuset. Og vi ser i punkt D der at den skal også ha informasjon om skipets kapasitet når det gjelder bruk av kran. Noen ganger er det på selve stabilitetsplakaten, men så kan det også være på et eget krandiagram. I tillegg så er det krav til for skip som skal punkt 2 der, for skip som skal utføre kranoperasjoner, skal maksimalt tillatt krengende moment fra kran når skipet er lastet som beskrevet i de forskjellige lastekondisjonene, så skal det maksimale tillatte momentet fra kran beregnes, basert på stabilitetskriteriene som vi ser på om et bittelite øyeblikk. Og så er det igjen sånn at det er ganske stor variasjon i hvordan dette blir presentert. Noen konstruktører de legger inn de her begrensningene på stabilitetsplakaten, men hos mange så må du enten inn i stabilitetsmanualen eller på krandiagram for å finne dem. Og stabilitetskravene, eller de tilleggskravene som gjelder for de her skipene som bruker kran eller ankerhåndtering, det er det at den maksimale krengevinkelen ved løfteoperasjoner er i utgangspunktet maks 7 grader. Men dersom en del forutsetninger er tilfredsstilt, så kan den være opp til 10 grader. Og så er det uansett sånn at minimum fribord skal aldri på noe sted være mindre enn 200 millimeter. Altså du skal alltid ha minimum 20 cm fra dekk og ned til vannlinja. I tillegg så er det krav til arealet under GZ-kurven, men det går langt utover det vi kan om stabilitet. Og så må vi også tenke på det at mange kraner de får redusert kapasitet når de brukes med større krengevinkler enn 5 grader. De fleste kraner er dimensjonert for at de skal tåle inntil 5 grader krenging. Får de mer enn det, så vil kapasiteten reduseres. Ok, tommelfingerregler i forhold til det der. For det første så skal du aldri ta så hardt i at det begynner å komme vann inn på dekk. Da er du langt over stabilitetsgrensene. Og så er det sånn at du må sette deg inn i de konkrete begrensningene som gjelder for ditt fartøy. Det er noe som heter bruk av kontravekt, og det er det at dersom man skal utføre et tungt løft, så er det mulig å benytte kontravekter. Det vil si at du balanserer løftet ved å ta inn ballast på motsatt side. I det tilfellet her, så kan vi ta inn et lodd på babordsida der, som gjør at vi begynner å krenge over til babord. Og det gjør oss isolert sett større kapasitet for et løft på styrbordssida. Der ligger vi på maksimal kapasitet. Et tungt løft som vi klarer for at vi har motvekt. Faremomentet, det er jo da hva skjer dersom løftet ryker. Da vil fartøyet kastes brått over den andre veien, og kan i verste fall kantre motsatt vei. Det er veldig vanskelig å vite hva som skjer der. Dersom man bruker kontravekter ved kranløft, så skal konsekvensene hvis løftet ryker vurderes av kvalifisert personell. Det vil i praksis si ingeniører med kompetanse innenfor beregning av dynamisk stabilitet. Det er ikke noe vi skal gjøre selv. Så unngå løft hvor du må bruke kontravekt.